Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia. Og nå har vi fått med mamma Norway Twins, for nå det godteri, holdt jeg på å si. Yes. Vi så et bilde på Instagram for litt siden som fascinerte oss veldig. Og det var av is-taco. Altså is i taco-skjell. Jeg er skeptisk. Jeg vet ikke helt. Om jeg synes disse, altså jeg elsker is, og jeg elsker taco. Blander man de verdene, så tror jeg man får en smakkombinasjon som kanskje ikke trenger å blandes. Nei, men det er det søte mot det salte. Ja, så vi skal prøve å lage det her. Det her blir litt i samme stilen som når vi prøvde å lage butterbeer fra Harry Potter, så det er ikke en mat på mandag-video. Men det du trenger, det er is, vi har kjøpt tressis, sjokoladesaus, sånn regnbuestrøssel, og selvfølgelig tacoskjell. Kantene skal dyppes i sjokoladesaus, så da må vi ta litt sjokoladesaus i en bolle. Skal det bare dyppes sånn? Ja. Putter du den oppi der? Hvordan is vil du ha i... Jeg liker sjokoladeis da, vet du. Eller ja, er sjokolade og vanilje, det blir... Nå hadde ikke jeg sånn der fancy isskje da, så det var jo litt sånn fail for meg. Nei, men det gjør ikke noe. Det blir pent da. Kanskje vi skal ta en av hver. Vi får ikke plass til en av hver, så du får sjokolade. Nei, ja, men det går fint. Vi skal nå da smake på... Velvann. Guro, det var din. Ja. Men også skal man spise. De ble utrolig fine. Og hvis du ser borti fra sølet, så hadde det vært sånn veldig søtt i sånn barnebursdag og sånn. Dekorativt. Og herregud. Så jeg bare... Ja, jeg sa du måtte se borte fra sølet. Men vi må ha en tallerken, det går ikke an også. Hold sånn. Jeg kommer til å kline noe fryktelig. Og så skal jeg bare markere dette her, sånn. Så da bare, ok. Funker helt. Det var jo faktisk godt. Ja, så du smaker jo egentlig ikke taco selv, sånn sett. Nei. Jeg får fortsatt ta litt for store biter. Ja, akkurat som med vanlig taco. Og så er det veldig kaldt. Skulle du sagt, det er kanskje bedre om sommeren, nei om vinteren, fordi at nå smelter isen alt for fort. Men det var godt. Mhm. Har ikke vært like godt lumpet. Det er faktisk verdt å prøve, så vi anbefaler det. Hvis dere prøver det, gi oss beskjed hva dere syns. Tusen takk for at dere så på. Tusen takk til mamma som var med. Jeg er med på alt. Og så snakkes vi. Nei. Gjør vi ikke? Jo. Du skulle si det. Åh, unnskyld, jeg har mat i munnen. Ja. Nei. Ja, ok. Veldig godt. Da snakkes vi. Ja. Ha det!